For å tegne deg til talerlisten, navigerer du til saken der du ønsker å tegne deg. Trykk på talerlisteelementet. Du vil nå se de som allerede har tegnet seg til talerlisten. Trykk på Tegn meg til talerlisten. Du vil nå kunne definere hvilken type tale du vil ha. Merk at alternativene her settes opp slik at de følger forretningsorden på tinget i produksjonssystemet. Hvert valg vil også ha tilordnet en standard taletid. Dette kan selvsagt overstyres av dirigentene. Pass på å bekrefte at du vil tegne deg til listen ved å trykke på plusstegnet. Valget replikk vil settes i kø etter det pågående innlegget. Til forretningsorden vil trumfe alle køene. Du vil nå kunne se at du har tegnet deg på listen, i tillegg til at du får en egen fane for dine ventende forespørsler. Trykk på lukk for å lukke talerlistevinduet.